Ja, dette var jo da en veldig gammel norsk fin musikktradisjon. Du nevnte da at du faktisk ikke hadde noe mot den versjonen av Fanetullen som Christiania Fussel og Blågress har gjort. Og det var kanskje fint at du sa, for siden av seg så har vi nemlig Einar Mjølsnes. Og det er nemlig han som spiller på akkurat denne låta. Det kunne være interessant å høre hva du syns om bruken av tradisjonell norsk musikk og bruken av tradisjonelle norske instrumenter i nå poppen i dag, altså. Jo, jeg mener jo ha noe for seg, ellers hadde den ikke gjort det. Ja. Nei, men jeg mener absolutt at det kan ha en hensikt, i og med at det kanskje vil få et større publikum. Liksom de, i og med at de oppdager at det er ikke bare det er liksom ikke bare folkemusikk halv timen søndag ettermiddag, liksom, men det kan også flettes inn liksom, når som helst, omtrent, og i popmusikk. At de da kanskje oppdager, får litt grann øyne for folkemusikk. Det er det jeg håper i hvert fall skal være hensikten der. Mm-hmm. Hva syns du? Du har ikke noe mot bruken av den norske musikktradisjonen i popmusikken i dag? Nei, for så vidt ikke. Ikke så lenge det ikke blir forandret på. Altså slik at du absolutt ikke kan kjenne det, at så lenge du har noe av det særpreget som norsk folkmusikk har, så syns jeg det er for så vidt ok. Mm-hmm.